Monty Pythons Flying Circus, og det Monty Python vi selvfølgelig snakker om. Klokken 12 skal de altså ha en pressekonferanse. Vi vet liksom ikke hva som kommer ut av denne pressekonferansen, men de har altså nå kommet til sammen igjen og har planlagt noe nytt. Og vi har med oss to komikere fra hver sin generasjon, om vi kan lov å si det, som har det til felles at de er store fan av Monty Python. Lars Mjøen og Jon Niklas Rønning, velkommen til begge to. Takk for det. Du, det er liksom bebudet nå da denne pressekonferansen. Og jeg sitter og tenker sånn, Lars Mjøen, altså, er vi alle med i en Monty Python-sketsj nå? Er dette her reelt? Ja, jeg er jo veldig spent på personlig, for eksempel, om de har med seg askene til Graham Chapman, sånn som de hadde på en tidligere forestilling, faktisk, var det på teater for noen år siden, hvor de da hadde med en urne inn, og i løpet av samtalen så mistet de urnen, så all asken for utover gulvet, og de begynte å feie asken inn under teppet, og i det hele tatt plukket den opp og dyttet den bort, og... Så den typen påfunn, det kommer sikkert noe sånt noe fra disse gutta, tror jeg. Ja, det må jo være alle seks når de først er der. Altså, Graham Chapman er jo ikke med, så en helt 100% gjenforening vil det jo aldri bli. Nei. Han var en viktig person i gruppen, altså han spilte jo hovedrollen både i Life of Brian og Holy Grail, så han har jo gjort veldig mye viktig, men altså de andre er jo fantastisk morsomme, så det er spennende hva de skal gjøre. Jeg har en mistanke om at det er en sceneforestilling med gamle sketsjer, tror jeg. Jeg tror rett og slett at de... Hvis de er kloke, så tar de gamle sketsjene. Ja, jeg er ikke så glad i å skrive sammen mer, det går vist ikke lenger. Det er vist litt vanskelig, sier de. Ja. John Cleese reiste rundt alene for å finansiere skilsmissen sin, og nå har jo de uttalt også at vi gjør dette her for å betale boliglånet sitt. Hva er motivet? Er det økonomiske motiv som ligger bak dette her? Kanskje de savner litt oppmerksomheten, og ganske sikkert økonomiske motiver, tror jeg. For jeg tror nok sjansen er stor for at det kan bli penger av det. Jeg er ikke så sikker på den kunstneriske suksessen, hvis ikke de er sånn best av gamle sketsjer. Men nytt stoff, hvis det er over 70 år, som jeg tror de fleste av disse gutta er nå, så jeg er ikke helt sikker på at det kanskje slår helt til kunstnerisk sett. For neste spørsmål, hva er det lurt, Lars Mjøen? Og det har du jo svart på. Det er kanskje ikke så... Kanskje man bare skal let bygones be bygones noen ganger, eller? Nå er jo Kirkevåg, som alle vet, forsvunnet fra oss også, så vi, Knut Lystad og jeg, har vel besluttet at det var på tide å legge ned, og, mens leken var relativt god. Mm. Jeg er ikke sulten lenger heller på dette. Jeg er ikke blitt 70 jeg heller enda, men jeg er ganske mett. Jeg men det er ikke gått ut på dato, det er ikke det du mener? Nei, det vet jeg ikke, for jeg har ikke egentlig vært aktiv. Det kan jeg si at det ikke er. Jeg er jo vanvittig stor KLM-fan, og jeg oppdaget jo Monty Python via KLM, fordi jeg hørte at Monty Python var en av inspirasjonskiltene til KLM. Så sånn kom jeg inn i det. Så det er jo rett og slett, jeg mener jo at god humor, det er klart det er ferskvare, men den aller beste humoren er også tidløs. Og det er jo noe med disse sketsjene, at de bygde jo ikke på aktualiteter. Det bygde jo på relativt absurd, crazy humor, som var ganske tempofylt. Og det tror jeg tåler tidens tann. Men jeg regner med at hvis dette er en gjenforeningsturné med masse gamle sketsjer, så blir jo det en sånn signingsferd hvor de går rundt og blir hyllet, og folk nærmest synger med og roper ut replikkene. Så det er vel en slags sånn for lang og tro tjeneste, så fortjener de fansens hyllest. Det, ja. Jeg var på Spamalot i London etter premieren her for et par år siden. Den musicalen som de bygget på Ridder av det runde bord, og apropos dyrke sine helter, komihelter og sånn, altså da de hadde liksom finalenummeret og sånn, så sto folk på stolene og klappa og sang og bar seg, ikke sant? Og det er klart at dette er folk som er dyrket i England, altså. Hva er dere to et godt eksempel på at de favner jo flere generasjoner? De kommer stadigvæk ny til, Jon Niklas Rønning, og du sammen med By, dere har jo hentet en god del derfra. Dere driver mye med parodier. Jeg tenker på Monty Python parodier til kanskje mest den engelske væremåten. Ja. Klasseskille. Hva har dere plukket opp fra dem? Ja, jeg synes at det mest interessante med Python er jo det at de var så kompromilløse på det å dyrke det de syntes var gøy. Og ikke minst alle detaljene. Altså, de kunne jo, Terry Jones forteller jo at han kastet en stol etter John Cleese under et manusmøte på grunn av en liten detalj om det skulle være en lysekrone som var laget av en sau eller en geit. Og det er egentlig veldig typisk, fordi at Knut Lystad og jeg, vi skrev jo alle våre manus, altså også med Trond etter hvert, men i radio for eksempel, hvor vi holdt på veldig inspirert av Monty Python, så skrev jo også vi hver eneste replikk sammen, og vi kunne sitte til Trond Kirkevågs fortvilelse og krangle i 2 timer om 1 eller 2 ord i en tekst. Ja. Da begynte han å plystre og gå rundt i rom, husker jeg. Han var ikke så opptatt av det. Nei, det er sånn man kan kjenne seg enig. Det er liksom, humor er... Hvis du er opptatt av humor, så skal alt være på plass, hvert minste komma.
Og det var de fantastiske på. Men så lenge de klarte å samarbeide, så ble det så fantastisk som de gjorde, og så har de ikke klart det siden 80-tallet. 83, faktisk. Det blir spennende. Nå klokken 12 skal også Monty Python ha en pressekonferanse, og får da vite hva som skal skje. Og vi er jo fan hele gjengen, og vi sitter her og humrer og ler, og minnes gamle sketsjer. KLM hentet jo masse inspirasjon ifra Monty Python, Lars Mjøen. Det er klart at det var inspirasjonskilde på den tiden, formmessig veldig. Og vi har innimellom blitt beskyldt selvfølgelig for å ha rappet en og annen ting, og det er mye mindre enn kanskje noen tror. Men noen få ganger så rappet vi direkte, og jeg tror dere har tenkt å spille et eksempel. Vi har bitroner, skjønner du, fra bedre sent enn alvor. Og det mener du, det her stjal det. Den var rett og slett rappet oversatt, og bare vi fant på noen nye bokstaver, det vil folk skjønne når de hører her. Her kommer. Ja, jeg skulle gjerne hatt 1 kilo epler og 2 bitroner. Bitroner? Ja, bitroner. De mener selvfølgelig sitroner. Det er jo det jeg sier jo, bitroner. Jeg har nemlig en talefeil, jeg kan ikke si B. De mener C. Hvordan? Nei, jeg mener de kan ikke si C. Nei, riktig, jeg kan ikke si B. Men kan de si S da? S, ja, det er jo litt. Syltetøy, sirup, snippe, salamander, det er jo helt... Ja, hvorfor bruker de ikke det i stedet? Det? De mener dyltetøy, dirup, dipper og dalamander, altså? Nei, jeg mener at de kan bruke S i stedet. De mener at de skal sette S i stedet for B, altså? Ja, går det an, da? Ja, altså, i stedet for bitroner kan jeg altså si... Sitroner? Ja! Ja, det er bra, det går altså ikke an å si S hvis du da ikke skal si sitroner. Ja, det er veldig bra, og den var altså direkte tatt ifra Monty Python, og ja, her var det tjuveri, altså rett og slett tjuveri, sånn stjerner man litt, og her var det Tom Mathisen som var med oss mye i radio i starten, og Lystad som snakket da. Ikke sant. Har dere truffet noen av medlemmene i Monty Python, sånn personlig? Jeg tror vi var bak scenen og hilste på Michael Palin i et sånn liveshow i London for veldig lenge siden, men det er vel det eneste jeg kan huske. Var han grei, Lars? Ja. Han var veldig hyggelig og høflig, og skjønte ikke hvem vi var, så jeg måtte jo bare legge meg litt flat og si vi var fans av Norge og sånn. Jeg møtte både Terry Jones og John Cleese. Jeg var på en etterfest han var i Norge sammen med John Cleese. Jeg var så heldig, og jeg vet ikke hvorfor jeg fikk den æren, men jeg fikk lov til å være med der i, sammen med 15 andre og stod og pratet, og han la ut vi fortalte at vi drev med parodier, og da sa han ofte at han veldig har humoranalyse, så ganske alvorlig, det var ikke mye, han var veldig, veldig analytisk, og sa at de som driver med parodier, det er de som egentlig ikke har noen veldig spennende personlighet, så de må iføre seg alle andres personligheter hele tiden for å virke spennende. Og ja, det var det jeg visste om tross ikke. Så der ser du, det er det vi driver med. Om det skulle bli noe nytt, mine herrer, hva håper dere at det blir fra dem nå? Jeg må si for min del, så tror jeg er enig med Lars. Jeg tror at det å lage en ny film som skal matche de gamle, jeg mener Life of Brian er verdens beste humorfilm. Det er denne, ja, den er umulig å toppe både innholdsmessig og viktigheten av den. Og eneste virker gode Python-filmen egentlig. Ja, de andre er mer sketsjebaserte. Ja. Meningen med livet er jo den dårligste, tror jeg da, mer for den er en sketsj. Men det er jo noe med at jeg tror det er best, og å gjøre de gamle sketsjene, og rett og slett dra rundt og la det bli en sånn kjempefanfest, hvor folk som ikke opplevde dem, nye generasjoner, sånn som meg, kan kanskje dra til England og få lov til å se gutta samlet igjen. Ja. Ja, da drar dere og ser det. Du og Lars. Jeg er ikke helt sikker, for jeg er litt skeptisk til gamle komikere. Ja. Jeg vet at John Cleese var her en gang og snakket om noen psykologigreier og sånn, som jeg vet Harald Eia synes var helt pyton og greier, bokstavlig talt. Helt forferdelig, ikke noe morsomt, men så var han her en gang til. Jeg vet ikke om du så det. Jo, jeg så det. Det var jo bedre. Sånn, alle har sin favorittsketsj om Niklas Rønning. Hvem er din? Det er jo så mange, men jeg tror argument-sketsj, det er klassisk John Cleese Graham Chapman, med en veldig intelligent, smart humor, synes jeg. Veldig bra, og Silly Walk Department, det er jo samme. Altså, fysisk humor fysisk er fantastisk. Fysisk humor var sånn vi begynte, eller sånn i sin tid. Ikke sant? Det er John Cleese som er min favoritt, selvfølgelig. Alltid. Italiensk for nybegynnere liker jeg veldig godt, det var fin i dag, det var liksom hele klassen var bare italiener, det var en engelskmann, og han måtte selvfølgelig stille spørsmålstegn hele tiden, mens de andre satt bare og himla med øya. Går han og spør om så enkle spørsmål? Det er mange bra. Tusen takk for at dere kom, Lars Mjøen, Jon Niklas Rønning, så får vi bare bebude denne pressekonferansen. Det blir spennende å se. Ja, det. Du hører på 9-timen i NRK P1.